smiler alltid hver gang jeg kommer inn i rommet. Godt. Hei, åja. Sånn da. Ja. Lag musikk, men noe som vanligvis ikke er ment for å lage musikk. Beste lytteopplevelse vinner. Du har en time! Tiden starter om 1, 2, 1, 2, 3, 4. En time? Hva slags forventninger er dette? Lag musikk? Nei, fy! Og 1, 2, og 1, 2, 3, 4! Dette kan jeg like. Dette kan jeg like. Dette er en oppgave for meg. Endelig oppgave for meg. Det jeg håper dette ikke blir, er en sånn patetisk øvelse i sånn rytme med rare ting. Liksom. Jeg synes det er så teit. Ja, jeg tror det var det. Velge meg ut en melodi. Bah. Nei, mer sånn ku i tunnelen. Hvor er ku i tunnelen? Så den går ikke. Vet du hva? Det har jeg som en plan B hvis tiden plutselig går ut der. Ok. Servitørens klage av samtidskomponist, Henriette Stenstrup. Med Olli Wermskog på perk. Denne lytteopplevelsen heter Stormfull natt, og kanskje finalelyden er en soloppgang. Så var det denne ku i tunnelen. Nå har jeg det ikke noe bra inni meg. Nærmer seg får noen blonds på rake her nå. Da er det på tide med urpremieren på mitt musikkstykke, som heter Hets og honnør. Av med og for. 3, 4. Det var en liten tøysekopp som hadde mange kvaler. Han var allergisk mot skalldyr, nøtter, pollen, ask og gulrot. Full mann. Disse skal tjene en god slump med daler. Dette var et dikt om Olli. Men også en hyllest til multikunstner Atle Antonsen, som orker å forholde sesong etter sesong etter sesong. Atle. Hurra, hurra, hurra. Og... Jeg får det ikke til. And so while you're working, I wanna step outside and I take a deep breath and I get real high and I tremble top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, hey, yeah, yeah, yeah. Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Skal jeg peke på klikkingknappen? Ja, hvor er den?
Her? Klikk her. Og nå blir det en oppgave å klikke her.